nei! Åh, forbannet skal hun være. Jeg er ikke overrasket over at ingen kommer og redder deg. De er glade for å være kvitt den grusomme hylingen. Vil du falle? Vær så god. Hold opp! Hvis jeg ikke trengte deg som lokkemat, hadde du vært dragemat! Na-na-na-na-na, du kan ikke fange meg! Ja, men jeg har jo fanget deg! Du er bokstavlig talt i et bur, jo! Jeg må ha den amuletten, men jeg vet ikke hvor Emily Jones er, og jeg kan ikke fokusere med den teite søsteren som synger hele tiden! Portalen! Det var droppen! Dukelin, få den jenta ut herfra! Bring henne til trollbyen! Bring henne hvor som helst, så lenge du får henne til å holde munn! Sissi, mestre! Oppdrag utført. Jeg kan jo ikke åpne portalen uten menneskejentas amulett. Men de forbannede alvene holder henne vekk fra meg med sin forente magi. Jeg trenger noe som er bedre enn dem. Noe større. Jeg trenger kjemper! Å, men de er så uhåndterlige. Som om jeg ville prøve å flykte. Vi skal jo bare på en kjøretur, ikke sant? Det blir gøy. Men kjemper kan jeg jo ikke sjefe rundt som jeg kan med... Vel, dere. Se der. Akkurat det jeg lett etter. Tøflen, lag flere sånne eliksirer og gi det til alle trollvokterne. Når de naive alvene dukker opp, har vi en stor overraskelse til dem. Hei, der er døra stå åpen. Jeg håper det ikke er en felle. Shhh! Denne veien, skynd dere. Vi kommer, Sophie. Det er ekko. Hæ? Det er ingen her. Bare slapp av, det går bra. 1, 2, 3 småtroll klarer ikke å stoppe oss. Bare se. Hva med noen ikke så småtroll?